Jeg heter Osan. Jeg jobber som lysdesigner for Lightbrew i Oslo her. Jeg studerte tidligere på USN i Kongsberg. Allerede i første semester av lysdesignstudiet så skjønte jeg at det var det for meg. Lyssetting og lysdesign er jo et veldig viktig aspekt i hvordan vi leser og forstår omgivelsene våre. Og det er jo mange måter å sende en melding på, og det er veldig mye ulike lyssetting kan gjøre med ett og samme sted. Og det er veldig viktig at en lysdesigner eller en belysningsplanlegger er involvert i en prosess hvor noe skal lyssettes. Mennesker er jo primærbrukere av lys. Det er jo det vi bruker for å se, men det brukes også for å gi et budskap eller hjelpe brukeren med å forstå omgivelsene. Dårlig lyssetting kan jo ofte bidra til at det er for eksempel synsnedsettende i form av blending, så det er veldig viktig at belysning eller lyssetting løses på en måte som gjør det enkelt for brukeren å forstå, samtidig som at det har estetiske retningslinjer i bunn, og at vi sender ut det budskapet vi faktisk vil. Så lenge prosjektet tillater det, så vil man jo alltid prøve å skape noe som er veldig fint å se på, samtidig som at det er funksjonelt og bra for den som bruker det. For å bli lysdesigner så bør du ha en interesse for å være kreativ, samtidig som at man kanskje bør ha forståelse for, eller i hvert fall lyst til å forstå, de tekniske delene av faget også. Så vi driver jo ikke bare med flotte lys og tegning og materialer og sånne ting, men samtidig så må vi også se på teknisk utstyr og ulike tallverdier og sånne ting også. Så man bør definitivt ha en interesse for både tall og matte og det å være kreativ. Jeg vil absolutt anbefale lysdesign, fordi det er et litt annerledes studie som krever at du er veldig hands-on. Det er veldig mye prosjektarbeid, det krever at det er god dynamikk i team, og det ga meg også en veldig god jobb.